Hei og velkommen til en ny Junkyard Haul. Det er ny måned, som betyr ny Junkyard Haul. Det er høst, det betyr ny høsthaul. Jeg vet jeg hadde litt høsthaul forrige haul, men nå vil jeg virkelig si at det er høst som snakker. Kanskje vi bare skal kjøre på med litt mer oppmerksomhet fra naboene og sette opp noe lys. Sånn, da har vi god oppmerksomhet fra naboene. Vi ser rett hjem, og vi kjører i gang med Junkyard Haulen. Jeg har nok en gang fått en svær pakke, og vi åpner den sammen. Kan dere se? Jeg bare starter her med det første høstlige jeg ser. Jo, nei, stopp nå. Amalie O20 gir det 20% rabatt hos Junkyard på alle fullprisvarer. Så kan dere bruke den strekkoden her i fysiske butikker for å få 20% avslag. Ok, det første her er en strikkagenser fra Junkyard, sitt eget merke. Det ser sånn ut, den er brun, og så er den liksom litt cropped, hvis dere skjønner. Veldig fin, altså blondt hår og brun genser, det er liksom noe av det fine. Det jeg vet om. Når jeg ser blonde jenter med brun genser eller brune klær, så blir jeg sånn, ah. Den her er small. Den virker veldig sånn stretchy. Den har svære armer, ser det ut sånn. Og så er den sånn cropped. Jeg vet ikke, jeg skulle bare prøve den på. Nå får jeg hvertfall oppmerksomhet, men to sekker. Ta-da, sånn ser den ut. Sykt fin, altså perfekt sånn chunky genser. Den her tror jeg man kanskje burde ha en genser under eller et eller annet, for den var... Den stakk litt. Jeg tror det er litt ull i den eller noe. Men ellers som det, dritkul. Perfekt nå til høsten. Altså, jeg gleder meg så sjukt over strikkegensere. Når det begynner å bli enda litt mer kaldere. Nei, jeg likte den skikkelig godt. Skikkelig sånn mykt. Men det klør litt, skjønner dere? La meg bare gå og bøye vippene mine to sek. Sånn, da ser jeg ikke like død ut. Triks fra meg, bøy vippene dine hvis du ikke har på sminke og vil føle deg fresh. Nei, jeg vil si, den her var dritfin. Veldig, altså, vet ikke om du ser det, men den har et sånt slags mønster på seg. Den er dritvarm, for jeg svetter allerede. Da går vi over til neste ting. Jeg bestilte meg en dressbukse i hvit, fordi jeg har en hvit blazer som jeg ikke har dressbukse til. Så jeg bestilte den her i ekstra small. Den ser bare sånn her ut. En sånn helt plain sånn dressbukse som går høyt i livet. Ja, jeg bare trengte det, og jeg tenkte at hvite bukser også til hva som helst, det er fint. Så vi prøver den. Sånn her ser de ut. Hvorfor ligger det en sokk her, liksom? Sånn ser de ut. De satt som et skudd. Jeg synes de satt sykt fine. Veldig sånn baggy, kule. Satt bra på rumpa også. Og den matcher jo, eller den er veldig sånn hvit-hvit, om du mener. Jeg vet ikke, den er jo veldig fin som casual eller til pynt. Til pynt, pynte outfits. Den satt sykt fint i livet i hvert fall. Og bra på rumpa også. Wow! Det eneste er det at hvit er litt upraktisk når det gjelder liksom klær og sånt. Men ja, den er i hvert fall fra Junkyards eget merke, Arnings og Small. Den satt som et skudd. Tommel opp fra meg. Wow, den var skikkelig deilig. Jeg har bestilt de dressbuksene fra Junkyard før, når de begynte å produsere dem. Men da var det så veldig ballong. Så jeg tror faktisk de har fiksa på det, fitten litt. For fitten på de her var mye finere enn det de pleide å være for et år siden eller to. La oss gå videre, for nå svetter jeg i den her. Jeg har bestilt en fra Junkyards eget merke der. Og bare en hvit crewneck, som er litt sånn cropped. Og jeg er jo veldig glad i crewnecks, dere vet. Veldig glad i de. Jeg har blitt veldig glad i vintage. De kvaliteten og fitten på de er perfekte. Men shut the fuck up. Men så jeg den her, og så synes jeg den var veldig sånn basic og fin. Og jeg har kun en hvit crewneck fra før, som er helt hvit basic. Men jeg bare tenkte, den her ville jo passe perfekt med blå bukser eller noe. Den her er small. Let's try it on. Fy faen, den her var myk. Å, herlighet. Altså, den her var helt ekstremt myk, liksom. Og den, den perfekte chille-crewnecken. Nei, det her var den perfekte chille-crewnecken. Den er sykt myk, den har pussestoff inni. Fitten er fin, den har sånn, jeg liker når den er svær under armene, for da ser det mer, med en gang mer chunky og digg ut, og bare sånn, Wow, den satt fint. Den var kanskje litt løs her. Jeg skulle ønske at den kanskje var litt strammere, så det gikk an å få en sånn.
Men det var bare brett opp i buksa eller et eller annet. Men ellers, strålende fornøyd. Hva er det som står her i det hele tatt? Shift happens. Og jeg shift? Åh, jeg trodde du skulle stå shit happens. La oss gå videre. Jeg har bestilt meg et par nye sko. Føler jeg sier hele tiden at jeg ikke er noen fan av sko og alt sånt der. Men så føler jeg uansett hele tiden bestiller meg sko. Jeg har bestilt meg Converse, fordi det har jeg ikke hatt siden jeg var 40s. Og jeg har jo et par lave Converse til å trene leg day i, men det er liksom, det er det. Jeg bestilte hvite Converse. De er litt sånn krem. Åh, herregud, så lenge siden det er at jeg har hatt høye Converse, fytt i rakkeren. Så jeg bestilte bare de her i krem. Jeg synes Converse er veldig fint, og jeg har sett at flere har begynt å kjøpe det de siste og sånn, så da tenker jeg, why the frick not? Så jeg håper de passer. Jeg tror jeg har bestilt den i 4,5, så det tror jeg er 37. Veldig fornøyd. Har lenge prøvd å bestille Converse, men det er utsolgt overalt. Så fikk jeg heldigvis tak i. Neste. Jeg har bestilt meg en sånn Lakers shorts, for jeg synes at de sånn baseball shorts er, nei, basketballer liksom. De er så kule. Så jeg skulle egentlig ha bestilt en sånn til sommeren, men nå har jeg da hvertfall noe til chili og sånt da. Og det er i treningsstoff. Den er fra Lakers, eller Hardwood Classics. Harden i small. Det er bare for baggy, svære. Altså, la oss prøve. Ja, den sitter i hvert fall i livet da. Altså, det her er jo den ultimate looken liksom. Yo, jeg er 12 år. Jeg er jente, men jeg prøver å være fet. Jeg gleder meg til å bruke den her på sommeren. Jeg bare føler at jeg kunne ha laget de fett, hvis dere skjønner. Eller liksom stylet det fett. Den sitter i hvert fall perfekt, og så har den også snøring da, hvis man skulle trenge det. Så står det bare Lakers og hele her. Hvis ikke dere visste at jeg er glad i gutteklær enda, så har dere gått glipp av noe. Eller gutteklær, det er jo faen ikke noe fasit. Det er det ikke. Neste. Shit, jeg har ikke på BO. Det er i hvert fall en mesh genser som ser sånn her ut. Den er bare svart. Har den ekstra smål. Er fra Junkers, eget merke. Den ser bare sånn her ut. Jeg synes at sånne mesh genser er veldig fine. Spesielt å dra ut på byen i. Så la oss prøve den på uten at jeg show some nips. Da har jeg stappet ned i shortsen, og den ser egentlig bare sånn her ut. Nå har ikke jeg på BO, derfor må jeg holde foran nipsa. Men det er en svart svart mesh genser med sånne sømmer på utsiden som er veldig inn. Den har aldri sett detaljen overalt. Den lukter faen av kattebæsj. Noen ting bare lukter rart når man får det i en pakke, så det er sånn her bare. Den ser i hvert fall sånn ut, og den blir nok jævlig kul med en BO under. Jeg kommer til å ikke kunne tjene penger på denne videoen, kanskje ta ned hele videoen hvis jeg slipper hemma min nå, men dere skjønner hva jeg mener. La oss bare gå over til neste ting, før jeg blir demontaget. Da kan vi gå over til denne, som er fra Envy, som er en cardigan, ser det ut som. Det er en sånn her strikka genser, som er lilla med grønne detaljer og beige. Ja, den er resirkulert. Har den i small, og så har den knapper her, hvor man kan kneppe opp eller ikke. Så jeg tenker vi bare prøver den på. Ta-da! Å, herregud, den var dritsøt. Se på den! Ok, den er søt! Herregud! Junkers, stepping up to your game. Så man kan åpne opp litt sånn som jeg har gjort nå. Gjør litt sånn her, ha en t-skjort under. Ikke noe t-skjort under, hva som helst. Ellers så kan du kneppe den igjen. Sånn, bli en krav og sånn. Jeg er glad i å kneppe det opp litt, for å få litt sånn hud. Nei, men da ser den litt mer chill ut hvis man bare har den sånn her, skjønner dere? Den er sånn helt perfekt lengde. Sitter perfekt. Den er dritmyk. Den stikker ikke i det hele tatt. Jeg er veldig glad i farger og sånt. Det er jo ikke noe hemmelighet akkurat. Jeg har blitt veldig glad i farger i det siste, for det bare gjør meg glad, liksom. Nei, den her var sykt fin, og den er jeg sikker på at jeg kommer til å bruke masse i høst. Og i vinter, og hele pakka, den, åh fy. Den var sånn, den var sykt kul. Men den var faen ikke basic, liksom. Åh, og det merket her har sykt mange kule fargerike klær, og mye av det er resirkulert i tillegg, så yes. Da kan vi gå over til nest siste ting, og det er den gigantiske vesten her. Det ser som en firkant. Murstein, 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 det er gøy. Det er i hvert fall en vest fra Junkyard's eget merke. Jeg tok den i small for å få plass til ting under. Jeg visste ikke at den skulle være så oversized. Så har den også et belte i livet, som man kan stramme. Det var det jeg synes så kult ut med den. Jeg har jo en The North Face vest, men ikke en med knyting som kanskje er litt mer sånn pyntete-aktig. Å herregud, den var svær. Å fy, de rakker. Er man somobryter i vinterdress?
Å, herre Jesus Kristus. Men den var sjukt, sjukt digg. Altså, den her kommer til å varme helt ekstremt. Jeg har bare lenge sett etter liksom en skikkelig sånn oversized, chunky, sånn vest-vest. Så man bare liksom... Den her med svart lue, en kul strikka genser eller college genser, baggy jeans. Synes du den var fin, snuski? Synes du det? Nei, den her var sjukt fin! Yeah, babe! Ok, la meg se på avstand da. Den var jo jævlig svært, men jeg elsker det. Jeg synes oversize og sånn svært er jævlig fint, og det er bare sånn... Jeg føler meg liksom som den bitchen, den kule bitchen som går ned på gata med det her på vinteren. Nei, den her var kul. Den her likte jeg skikkelig godt. Det her er noe alle må ha fra Junkyard. Så det siste jeg har fra den hålen her, det her ble ikke den lengste, eller... Altså, det her var ikke en sånn svær hål, men jeg har så mye klær nå at jeg kan liksom ikke ta så jævla mye, hvis dere skjønner. En oversized skjorte i extra small slash small, som ser sånn her ut. Jeg har blitt veldig glad i skjorter, og den her var en sånn kul, sånn her lime-aktig grønnfarge. Og jeg bare tenkte, yes, give it to me. Så fargerik også, det liker man, så let's try it on. Ja, absolutt. Det funker det. Så det er bare en oversized grønn skjorte. Den har litt sånn, den er ikke sånn stivt, men den er sånn, vet ikke, det føles litt ut som sateng, men jeg vet ikke, er det, men det bare føles ut som sateng. Så den var sånn her ut. Fin. Og det som er fint med sånne skjorter er det at du liksom kan legge den bak. Føler den litt sånn, yeah, ikke sant? Eller ha den litt sånn. Sidelengs, ha en fin bra litt under. Ha noe sexy, ha noe kult, kneppen opp. Det er jeg glad i. Altså, det er mye man kan gjøre, så følger man sånn den stylisten. Kneppen opp, gjør det, gjør det. Og stå her i skjort og shorts. Ja, så stylist, det har jeg lyst til å være. Dette var egentlig det for denne Junkyard-hålen. Ja. Jeg tror det. Altså, ikke sånn sjukt mange plagg, men veldig nødvendig og bra og fine plagg, synes jeg, for høsten. Altså, jeg gleder meg til å løpe rundt i bladene og rake og sånn. Nei. Jeg håper dere likte denne videoen. Husk å bruke rabattkoden min, AMALIEO20, for 20% rabatt på fullprisvarer. Og denne i fysiske butikker for 20% rabatt. Så snakkes vi egentlig i min neste video. Ha det. Love you. Missing someone.